Hei, nå som vi er på Nesaksla i Rauma kommune, og her er da området vårt, det er Rauma Røde Kors Hjelpekorps. Vi er cirka 30 aktive, så driver vi med beredskap og førstehjelpsundervisning i Rauma. Vi har cirka 20 aksjoner i året, der vi henter folk i fjellet her nå, og hjelper de som trenger hjelp for å komme seg ned, eller hvis de skader seg, så hjelper vi å behandle dem og få dem ned fra fjellet. Et fantastisk område, et fantastisk fint sted, og mange gode frivillige, så vi er en stor innsats for Røde Kors. Hei, hei! Jeg ser dere da utsikten til Romsdalsgondolen, som er en av våre samarbeidspartnere i forhold til at vi kan tilby deg førstehjelpskurs og selge utstyr. Og igjen så kan det tilby oss at vi kommer raskere opp på fjellet for å hjelpe folk.